Det gøyeste med fotball, det å lure motstanderen trill rundt. Derfor så har jeg invitert noen av Norges kuleste talenter for å vise meg og deg hvordan. Velkommen til Finteskolen. Rabona-finta en sylfrekk finte, så først og fremst bare veldig gøy å ta. For å vise oss den finta her, så har jeg med meg årets unge spiller I toppserien 2021, Julie Aune Jorde. Der snakker vi. Super nice. Litt mer firkantet enn Julie. Hva synes du? Synes du fikk det til bra? Synes du det var bra, ja? Ja. Yes! Jeg klarte bra. Julie naila det. Nå det din tur. Tusen hjertelig takk. Vær så god.